Da er vi i gang. Så, sist gang, ta bare en liten kort oppsummering av hva vi så på da, og hva vi gikk gjennom. Oi. Vi startet jo med denne formelle definisjonen av beslutningsproblemet. Den kan vi skrive opp, så vi har den igjen. Som dere husker, så hadde vi en vektor med alternativer. Som var n lang, n mulige valg. Så hadde vi en tilstandsvektor, eller z om man vil. Den var m mulige tilstander. Og til slutt så hadde vi de her utfallene. Som da er en funksjon både av det alternativet valgt, og selvfølgelig den tilstanden vi endte opp med å befinne oss i. Da hadde vi en vektor, eller vi hadde n vektorer, en for hvert mulig alternativ, og hvert vektor da hadde m utfall. Satt vi sammen det her, så fikk vi det vi så på sist også. Vi fikk alternativene langs den kolonnen her, tilstandene langs den første raden, og de mulige utfallene da inni denne matrisen. Arrangert at selvfølgelig sånn at det passer med hvilket alternativ som står her nedover på den måten der. Så det var litt av det vi så på sist gang. Vi så også på, ja, som sagt, construction of the decision matrix, beslutningsmatriser, som da er den her. Og så så vi litt på forventet nytteteori, og sånne eksempler der, og litt kritikk og så videre på det. Det var det vi gjorde på fredag. I dag, vi skal fortsette litt med det her nytteteorien. Ta for oss litt mer der, før vi legger det fra oss for godt, skulle jeg nesten til å si, men i hvert fall for resten av kurset. Og så skal vi bruke resten av timen på beslutningstrær og litt mer kompliserte beslutningsproblemer enn det vi har sett på tidligere. Så vi starter med enda at vi hadde et paradoks som vi gikk gjennom sist når det kom til nytteteori. Og så vi starter med et til som kanskje er det mest kjente av dem alle. Det er da det her, Alain-paradokset. Er da konstruert av en fransk økonom og Nobelprisvinner. Jeg husker ikke, det var 1940-tallet en gang, tror jeg. Om det ikke var 1950-tallet. Og han formulert det her problemet da, som er et paradoks når vi ser på den her nytteteorien. Så igjen, så som det vi så på sist, så er det to situasjoner vi har. Vi har første situasjonen, så har du et valg mellom to spill. Første spillet gir deg 100% sjanse for å vinne 1 million. Selvfølgelig det gir deg 1 million, sikkert. Det andre spillet, det gir deg 10% sjanse for å vinne 5 millioner. 89% sjanse for å vinne 1 million. Og 1% sjanse for å vinne ingenting. Så vi
jeg tror ikke vi skal bruke så mye tid på det at vi går og spør hva, hva hver og en av dere vil velge. Men vi kan gå videre da. Situasjon 2. Da har vi et spill C som gir deg 11% sjanse for å vinne 1 million. 89% sjanse for å vinne ingenting. Og det da som har 10% sjanse for å vinne 5 million. 90% sjanse for å vinne ingenting. Og vi kan representere det på en litt annen måte. Litt sånn som den her beslutningsmatrisen som vi har sett på. Der vi kan anta at det her du trekker et tall da, mellom 1 og 100 som gir de her utfallene vi ser i matrisen da, for A, B, C og D. Og så viser det seg da at flesteparten foretrekker A foran B, altså de ønsker en sikre inntekt på 1 million. De vil ikke ta sjansen på å få litt, for å få femdoblet det mot den lille sjansen det for å få ingenting. Samtidig da, når det kommer til D og C, eller C og D, så er det såpass liten sjanse for å vinne noe som helst, at da foretrekker de D og C. Selvfølgelig 5 millioner, 10% sjanse, eller 1 million til 11% sjanse. Og som vi skal se, så er det her et, eller hvorfor det her er et paradoks. Vi kan jo bare ta det, når dere vet det her da, at det er et paradoks at folk generelt velger A foran B, og så D foran C. Er dere enige at dere ville ha valgt det samme, eller ville dere valgt B og D, for eksempel? Ja, nei, det er helt enig i deg. Kanskje dere er litt mer rasjonelle enn den gjennomsnittlige personen. Og ser at det her er en... det er verdt å ta den sjansen, ikke det? Så, men, som sagt, det har vist seg da i empiriske undersøkelser og studier at den gjennomsnittlige personen velger da A foran B og D foran C. Øker du de beløpene her enda mer da, så vil du få enda større utfall på det her. Så ville det vært 10 000 kroner, så er det sikkert de fleste. 10 000 kroner, hva er det egentlig, ikke sant? Så da tar folk sjansen på å gamble det bort og velge B mot å kanskje vinne 50 000. Mens man oppfører seg litt annerledes når det er snakk om store beløp. Men som sagt, det er et paradoks. Vi skal se litt på hvorfor det her er et paradoks. Da starter vi å se på den her nyttefunksjonen som vi hadde så mye fint å si om sist time. Altså vi har på første linja der, det er jo nytten av å velge A i forhold til B. Altså du har 100% sjanse for å vinne 1 million, altså nytten av 1 million, eller større enn 10% sjanse, eller nytten av 10% av 5 millioner, 1% for ingenting, og de resterende 89 da på 1 million. Flytter vi over den nytten for 1 million, så ser vi at vi får det der. 0,11 nytten av 1 er større enn 0,1 nytten av 5 millioner, pluss 0,01 nytten av ingenting. Så, som sagt, så må vi se på C og D også. Og da får vi det der. Altså, når man foretrekker C, da, så var det jo 10% sjanse for 5 millioner.
90% sjanse for ingenting. Men de foretrekker jo det foran 11% sjanse for 1 million. Så da setter vi opp nyttefunksjonen for det. Og flytter det over, så vi får det på samme form som lenger opp her. Og ser at det her, det blir jo en liten selvmotsigelse, da, såkalt et paradoks. Da. Men igjen så, man kan forklare det med at det kan være litt støy og så videre, sånn i valg og sånt til folk. Men på bakgrunnen av, du kan jo, igjen vi så jo på et paradoks på angående nytteteori sist da, så man må være forsiktig når man benytter det, og være klar over dets svakheter. Og da tror jeg vi er ferdig med nytteteori for i dag, og for kanskje vi kommer litt borti det og bruker det i resten av kurset, men jeg tror egentlig ikke det. Ikke sånn som det er planlagt og lagt opp av for. Så, da skal vi starte på det som blir hovedtema i dag, og som vi skal bruke resten av tida her på. Det er beslutningstrær. Og som vi nevnte innledningsvis her, nå så har vi sett på, når vi har sett på beslutningsprogrammet hittil, så har det alltid vært ett steg. Du har gitt alternativer, du har gitt tilstander, og du skal velge et alternativ, og så får du en tilstand, og da et utfall. Og da har jo denne beslutningsmatrisen fungert, ja, rimelig greit, vil jeg si. Man har alt det man trenger her. Problemet er når man begynner å få litt betinget usikkerheter. Usikkerheter som kan være betinget på valg du gjør. Da er plutselig denne beslutningsmatrisen særlig brukende noe lenger. Da må vi finne på noe nytt. Og da må vi da gå til beslutningstrær, eller det er i hvert fall et alternativ som vi skal se på her. Som sagt, det her er snakk om en trærstruktur, og det kan bli veldig kompleks dersom man har de riktige problemene, og kan være rimelig utfordrende. Samtidig så har du en del en del fordeler som vi skal se på etterpå. Men i alle fall, så det her beslutningstreet, det er jo en grafrepresentasjon av et beslutningsproblem. Altså vi har et sett med noder. Dere er kjent med grafer og den type ting fra før, trær og sånt. Så vi kan ta det. Vi kan bare legge fra oss den matrisen. Men i hvert fall, det er snakk om et tre da, ofte den type der, du har noder og tilhørende. Det har vært kjempefint. Tilhørende, ja, kanter blir det vel det riktige begrepet. Nå er det ikke sånn her vi skal tegne opp beslutningstrær, det var bare et eksempel på et helt vanlig tre, men i alle fall sånn vil det ikke se ut. Det er bare et generelt eksempel. Vi har kanter som kobler de her nodene sammen, og vi har forskjellige noder. Som vi skal se, så kan de nodene representere litt forskjellig, men det skal vi se på nå. Kantene, når vi kommer til et sånt her beslutningstre, de har alltid retning. Har du gjort en beslutning, så kan du gå tilbake og nei, det ble ikke det som var, det var ikke så lurt å gjøre det likevel. Har du gått langs en kant, så har du gått der. Du kan ikke gå tilbake og si at du vil prøve noe annet. Det, sånn funker ikke. Så det kan du tenke på sånn som vi så på det her enkle enstegs beslutningsproblemet også. At vi gjorde et valg, så så vi det her tilstanden, og da fikk vi et utfall.
Og kunne ikke gå tilbake etterpå og si nei, det var et jævlig dårlig valg. Vi tar noe annet som gir oss et bedre utfall. Og det er det her, de her kantene med retning skal sikre at vi gjør. Vi kan kun gå en vei i denne her grafen eller treet da. Som regel så tegner vi det opp. Ikke sånn. Det her er veldig sånn typisk en del innenfor andre disipliner så er man ofte veldig glad å tegne trær på den måten her. Beslutningstrær og tegner man ofte fra venstre og mot høyre. Selvfølgelig, har du lyst til å tegne sånn, så gjør det. Men vi skal se på etterpå hvorfor det kan være litt lurt å tegne på den måten til høyre her når vi kommer til den typen her. Så har vi forskjellige typer noder som vi må ta hensyn til, og som vi skal bruke når vi tegner det her beslutningstreet. Vi har firkanten, som er en beslutningsnode. Det er da en node som representerer den her alternativ vektoren. Altså en node der du må gjøre et valg. Så som vi snakket om aller første time, om du skulle ha med deg paraply eller ikke ha med deg paraply, den vil da bli representert her med en den type node. Videre. Sirkel. En tilstandsnode, eller chance node, altså noe som representerer det her mulige utfallet vi har av tilstander, som da gir oss det som er faktisk usikkert ved det her problemet. Og til slutt en sluttnode da, som da inneholder informasjon om det her utfallet. Og da har vi noder som representerer alle deler av det her beslutningsproblemet vi har. Og da kan vi egentlig bare sette i gang, kanskje. Det er jo greit med de her beslutningstreene. Det er uten å ta noe for gitt, så er det rimelig enkelt å forstå. Vi skal ta en del eksempler og gå grundig gjennom det. Jeg tror nok det enkleste måten å forstå det på, og vite hvordan man skal gå fram når man gjør det selv, det er nok å se på eksempler. Jeg skal ikke se så mye mer formelt på det utenom det. Det er veldig enkelt å legge til nye scenarioer i et sånt beslutningstre. Så vi kan ta et enkelt tre. Ofte så starter man selvfølgelig med en sånn her beslutningsnode. Si at vi har to valg da, som går ut til to mulige utfall, eller ja, to valg som går ut til tre mulige utfall igjen etter det. Og det her er jo det enkle ettstegsbeslutningsproblemet som vi så på her i stad. Men videre da, så er det jo veldig enkelt. Vi kan i hvert fall legge til kanskje et nytt valg oppi der, og så bygge på videre, eventuelt ettersom man får inn informasjon og kanskje har studert problemet litt mer og fått litt mer informasjon om hva man faktisk står overfor. Det er veldig enkelt når man har fått satt opp det her, regnet ut hva man får på de forskjellige
nodene. Så det veldig enkelt å da lese rett fra det her treet. Verste, beste og det forventede utfallet da, som man fra det her problemet. Så når man skal gjøre en sånn analyse, så det første man selvfølgelig gjør ved alle, ja, det er vanskelig å komme på noen unntak der, det er jo definert problemet her. Veldig viktig. Ofte så selvfølgelig sånne oppgaver som dere skal få til innlevering og på eksamen og sånn, så er jo ofte problemet kanskje, om ikke helt definert, så i hvert fall delvis definert, så får man jo bruke fantasien sin videre. Men det er i alle fall veldig viktig å få definert problemet riktig, så man faktisk tar beslutninger på det man faktisk det man da faktisk lurer på. Så enkelt og greit, når du har et veldefinert problem, så er det, vil si, rimelig greit å få tegnet opp det her beslutningstreet. I alle fall, kanskje første gangen, så kan det være litt problematisk å passe på at alt blir riktig, men etter å se noen eksempel og gjort noen selv, så skal det gå greit. Selvfølgelig, vi må ha sannsynligheter i forbindelse med de her nodene. Vi diskuterte litt sist om hvordan vi finner de her sannsynlighetene. Vi nevnte at kanskje man ikke vet noe som helst. Det var det alternativet at vi ga lik sannsynlighet til absolutt alt. Kanskje man har en del historiske data man ønsker å bruke, og da få estimater som man føler at det er fornuftig å putte inn i her, eller man rett og slett kan regne det ut. Det vil jo i tilfelle, vi så et eksempel sist uke der vi kunne regne det ut eksplisitt, men selvfølgelig i det kurset her så kan man jo egentlig ikke det. Det var jo mer et sånn trivielt artig eksempel. Og som regel må man ha andre ting å støtte seg til når man skal komme på med de her sannsynlighetene. Videre så må vi jo estimere payoff for alle mulige kombinasjoner av alternativer og tilstander. Altså gå langs det her treet, regne ut hva man får i de forskjellige tilfellene. Som regel vil jo kanskje det være et pengebeløp det er snakk om. Og da kan man jo vurdere både, som vi nevnte, dårligste, det beste og det forventede. Det er jo som regel det forventede vi skal se litt på. Og selvfølgelig videre så skal vi også vurdere det her med risiko oppi det hele her da, at man må se an hele aspektet. Og så når man er det, så ja, da har man løsningen da. Det er ikke mer hokus pokus enn det altså. Da har man alt man trenger for å komme på med, eller komme med en beslutning som forhåpentligvis er, dersom du har gjort alt riktig hittil, er optimal da. Har ikke gjort det riktig, så ja, synd. Og da tror jeg vi skal bruke
resten av tiden vi har faktisk på eksempler og for å få det her. Vi skal starte veldig enkelt og gjøre det mer og mer komplekst. Og forhåpentligvis så har ikke dere noe problem med å sette opp beslutningstrær og komme på og regne ut løsninger for det etter det her. Så vi har startet med et veldig enkelt problem. Vi har et selskap som vurderer å introdusere et nytt produkt til eller på markedet. Det kan være hva som helst. Før det, de kategoriserer tre nivåer av etterspørsel for det her produktet. Lav, middels og høy. Og de vet egentlig ingenting om sannsynlighetene som i forbindelse med noen av de her tilfellene. De antar at det kan like så godt være lav som høy, og middels som lav. Altså de antar at det en tredjedel sjanse for at hver av de her tilfellene skjer. De har muligheten til å bygge en stor eller liten produksjonsfasilitet. Og ja. De har videre da, på bakgrunn av de her mulige nivåene av etterspørsel, så har de vurdert utfallet dersom de bygger stort eller lite. Og igjen, alle verdier er neddiskontert allerede, så man, det skal ikke vi tenke på her. Kanskje vi skal se litt på det senere, men det er igjen mer i det med å formulere problemet på riktig måte. Pass på at man bruker riktige verdier hele veien. Så de har satt opp det her for det her problemet. Hvis de bygger lite, og så har de mulighetene her for til forskjellig etterspørsel. Og hvis de bygger stort, så er det da selvfølgelig den andre raden i den her matrisen som gir dem deres payoff da. Og dersom dere henger med litt nå, så skjønner dere at det er egentlig ikke noe vits med noe beslutningstre her. Dette er jo akkurat det samme som vi har sett på hele veien. Det er ett stegs beslutning, og vi kunne liksom gå til å regne ut det her i den her matrisa. Men for treningens del da, så kan vi tegne opp det her beslutningstreet. Så selvfølgelig, vi starter alltid. Det er en beslutning først. Det var firkanten. Hva var mulige beslutninger? Jo, skal vi bygge lite, eller skal vi bygge stort? Det er jævlig smart at stort og lite blir forskjellige bokstaver. Motsatt bokstaver på norsk og engelsk, da må vi forholde oss til engelsk når vi skriver. Og så tar vi det på norsk, muntlig. Så small, large. Og det var eneste de hadde. Etterpå var det en sånn her chance node, altså en mulig de her tilstandene. Og da hadde vi lav, middels eller høy etterspørsel. Så da tegner vi bare tre enkelt ut derifra, og da
avslutter vi det på den måten der. Så det er i alle fall delvis representert her nå, det her problemet. Videre så hadde vi noe sannsynligheter for å ende opp i de her forskjellige tilstandene. Vi visste ingenting, vi antok at det var like stor sannsynlighet for alt. Vi tok det enkleste utveien. Vi gjorde ikke noen undersøkelser, vi bare sa. Så da var det en tredjedel på hver og en av dem her. Og da har vi jo utfallet, det kan vi jo lese rett ut ifra den matrisen her da. Så hvis det var lav etterspørsel og du bygger lite, fikk du 80, videre så 200 på middels etterspørsel og 200 på høy. Tilsvarende hvis du bygde stort, så var det alt for stort hvis det var lav etterspørsel, så endte på å gå om på et tap, og 200 ved middels og 400 ved høy etterspørsel. Og da er ikke det verre enn at vi regner ut forventet verdi. Selvfølgelig, når det er så enkelt som det her, så er det veldig enkelt å se hva det beste utfallet og det dårligste utfallet blir ved hvert valg. Selvfølgelig, det er jo ikke så overraskende at det dårligste utfallet er ved lav etterspørsel. Det bør jo være ganske opplagt. Men for det, hvis du bygger lite, det har ikke noe å si om det er høy etterspørsel eller middels etterspørsel. Det gir deg akkurat det samme, for du klarer ikke å produsere nok til å dekke det her. Da sier vi at det her, det er ikke noe, du har ikke noe, produktet blir ikke dyrere på grunn av høy etterspørsel i det tilfellet her. Vi sier at da er det noen andre som dekker det. Det her, det er en etterspørsel. Så da er det bare å gjøre sånn som gjorde sist, regne ut forventning. Det husker vi. PI, XI. Og da 480, altså summerer dem da, og deler på 3, da er 480, det blir 160, og da blir det her 540, deler på 3, det blir 180. Så da var vi ferdig med den egentlig. Det var så greit å si om at vi skal bygge stort. Når man ser på forventninger. Selvfølgelig, da har du også en risiko hvis det blir lav etterspørsel her, så går du på et tap. Men sånn med den her analysen, når vi ser på hva som er forventet verdi, så bygger vi stort. Men som sagt, det der kunne vi gjort rett fra den matrisa. Vi har ikke trengt å bygge det her treet og sett på det, tatt halve tavla med det. Så hvorfor gjør vi det? Ja, det var det. Selvfølgelig, de har jo, kan jo også se på at de har et tredje alternativ. Det er ikke noe at de trenger ikke å bygge det her, så det kan jo si at de har et tredje valg der du ikke bygger. Da er selvfølgelig, da er ikke noen tilfeldigheter, da er det null i forventningsverdi der. Som vi så, ingen forskjell på det her og beslutningsmatrise. Så hvorfor gidder vi å bry oss om det da? Jo, som vi nevnte tidligere, hvis det her blir litt mer
mer komplekst, så trenger vi det her, og da må vi forkaste den her beslutningsmatrisen vi har sett på tidligere. Så for at det her skal gi noe mening da, så vurderer de å kjøre en markedsstudie for å prøve å vite noe her om etterspørselen til det her produktet. Og de får vite at enten så kan denne markedsstudien, det kan konkludere at du har gode forutsetninger i markedet, eller dårlige forutsetninger i markedet. Den koster 20. Hva 20 vil si da, det er jo relativt til det her, men det kan jo ikke bruke fantasien på. Og vi har fått oppgitt noen sannsynligheter her, som er knyttet til den her markedsstudien. Og jeg tror jeg skal gå gjennom det litt nå. Som sagt, vi hadde favorable market conditions. Vi får oppgitt at det er 50% sjanse at den her analysen, det gir oss det resultatet. Og det vil jo si at det er større sjanse at man har høyere etterspørsel i markedet. Helt sikkert blir man jo ikke, selvfølgelig, det ser man jo når man lanserer det her produktet. Den studien kan jo også ha sine begrensninger. Men i alle fall, etter å ha fullført den studien, og fått vite at den gir gode markedsforutsetninger, så er det en sannsynlighet på 0,5 for at det er høy etterspørsel. 0,3 for at det er middels, og lav er i 0,2. Selvfølgelig, alt dette må summeres til 1. Det har vi brukt litt tid på tidligere, og sett på det, at det må det. Og videre så hadde 50% sjanse at det var unfavorable market conditions. Da hadde det litt mindre sannsynlighet for at det er høy etterspørsel, litt mindre at det er middels, og ganske mye høyere sannsynlighet at det er lav etterspørsel i markedet for dette produktet. Så da blir oppgaven, skal de gjennomføre denne markedsstudien, og skal de bygge stort eller lite, eller bygge i hele tatt. Så jeg ser det er bare et par minutter igjen av timen. Jeg tror vi skal stoppe der, og så tar vi den hele i et jafs i neste time. Så da fortsetter vi kvart over. Da er det 17 minutter pause. Greit.